Været er I sjokk etter en rekke voldsomme terrorattak ulike steder I USA. Mange steder ser det ut som en krigsskueplass, og alle federale bygninger I landet evakuert. Flyplassen I USA og Kanada stengt. Det ingen som nå vet hvor mange som drepte, men det trolig snakk om flere tusen døde mennesker. Hovedsaken I denne sendingen altså de mange terrorattakene mot mål I USA I dag. I USA det I sjokk. Det hvite hus, Pentagon og alle andre federale bygninger evakuert. Alle flyplasser I landet og I Kanada stengt, og ingen har oversikt over hvor mange som drept og hvor mange som skadet I angrepene. Men myndighetene sier det enormt mange. Kvart på tre I ettermiddag norsk tid startet marerittet. Et fly på vei fra Boston til Los Angeles skal ha blitt kapret og fløy rett inn I det ene tårnet på World Trade Center. 18 minutter senere var millioner av TV-seere verden over vitne til dette. Dermed var begge tårnene I den verdenskjente bygningen truffet. Det ene flyet skal ha tilhørt United Airlines, mens det andre tilhørte selskapet American Airlines. Kort tid etterpå stod det amerikanske forsvarsdepartementet Pentagon I brann. Og en time etter at flyene krasjet inn I bygningen I World Trade Center, raste det ene tårnet sammen. Rundt 50 000 mennesker jobber I dette senteret som 409 meter høyt og har 110 etasjer. Foreløpig det uklart hvor mange som hadde kommet på jobb da flyangrepene skjedde. Tårnene vanligvis åpne for turister, men dette skjedde så tidlig at de enda ikke hadde åpnet dørene. Ingen nordmenn skal ha kontorer I bygningen. På gatene I New York var det fullstendig kaos etter at dette skjedde. Ved halv femtiden fulgte det andre tårnet samme vei som det første. En bilbombe har også eksplodert utenfor det amerikanske utenriksdepartementet. Og ved 17-tiden I ettermiddag styrtet et passasjerfly fra United Airlines. Flyet styrtet I nærheten av Pittsburgh, men det foreløpig uklart om dette sammenheng med angrepene I Washington og New York. Det hvite hus samt andre sentrale bygninger evakuert, og alle flyplasser I USA nå stengt. Myndighetene frykter nemlig flere angrep. Tre fly fra SAS var I ettermiddag på vei til USA. Alle flyene nå snudd og vender tilbake til utgangsflyplassen I Skandinavia, hvor de vil lande I løpet av kvelden. Med direkte på telefon Ole Torp I Washington. Det vel også frykt for nye åtak etter hvert. Ja, her I Washington har offentlige tjenestemenn og alle statsansatte fått beskjed om å forlate sine arbeidsplasser og komme seg hjem. Så her I byen det fullstendig trafikkkaos nå. Trafikken står bomstille. Det rushtrafikk 5-6 timer før den skulle finne sted. Og folk frykter altså at nye angrep kan finne sted. Alle skoler stengt. Alle sykehus forsøker å utvide sine operasjonssaler og så videre. Fasiliteter for å kunne ta imot skadde. Vi vet jo faktisk ikke enda hvor mange skadde og drepte det fra dette flynedslaget I Pentagon I forsvarsdepartementet. Det som skjedde bare en halvtime etter de to flyangrepene mot Wall Street I morges. Ja, vi så akkurat her nå, Ole Torp, disse bilder fra Pentagon, og nå vi tilbake til World Trade Center. Det var der det begynte, ikke sant, og et kapra passasjerfly kjørte rett inn I senteret. Ja, American Airlines bekrefter nå at de har mistet to Boeing-passasjerfly, det ene med ca. 90 passasjerer, så vidt jeg kunne registrere det andre med ca. 50. American Airlines rute til Los Angeles, henholdsvis til San Francisco, slik at de sier ikke direkte at disse flyene som styrte, det det på en måte FBI og myndighetene som skal si. Men alt tyder jo på at det de to flyene. Og vi så på det andre angrepet at det var et stort passasjerfly som smadret bygningen. Og det bildet vi ser nå, Ole Torp, det da det ene tårnet raser sammen. Går det å beskrive den frykten som denne terroren har skapt i USA? Ja, altså i New York man selvfølgelig
atskillig mer bekymret enn her, selv om frykten ganske uttalt I Washington også. Folk I Wall Street-området rømte jo så godt de kunne etter disse nedslagene og innslagene, og etter at begge bygningene nå rast sammen der oppe. Det fortelles at folk hoppet fra World Trade Center før det styrte. Det fortelles at folk blitt trakket ned I panikken som oppstod I Wall Street omkring de to superhøye tårnene. Her I byen, her I Washington, går det litt roligere for seg. Her sitter folk I bilene sine, bruker fryktelig lang tid på nå kvarter til kvarter. Men ingen panikk her. Vi ser på bildet her hvordan folk hopper ut fra denne bygningen. Hvor høy denne bygningen, Ole Torp? Ja, den drøyt 110 etasjer høy, og så det jo turistplattformer på toppen. Dette jo et populært turistmål også. Men nå var det jo tidlig på morgenen, så man tror ikke at det var så mange turister kanskje, men en god del mennesker som var på vei til jobb, eller som nettopp var kommet på jobb, antagelig mange mennesker I heisene, og mange mennesker på vei inn på kontorene sine. Dette jo en av verdens tetteste arbeidsplasser, for å si det slik. Tusenvis av mennesker I disse to tårnene har sitt daglige arbeid der. Har man noen som helst oversikt, Ole Torp, over hvor mange som har omkommet? Nei, I øyeblikket det ingen som har den slags oversikter. I øyeblikket ber New Yorks ordfører Rudolf Giuliani om ro. Han ber om at man forsøker å unngå panikk. Ironisk nok hadde jo han opprettet sitt katastrofesenter I en av disse skyskraperne, slik at det var I flere timer stor uvisshet omkring hvor ordføreren var og hvor de sivile myndigheter var. Og hvor mange som drept I de to tvillingtårnene kan man bare ha de nifseste forestillinger om, og hvor mange som skadet det samme. I Pentagon man åpenbart blitt reddet av at den fløyen av bygningen der flyet traff var nettopp pusset opp, eller under opppussing, slik at der hadde antagelig ikke vært så veldig mange. Ja, det bilder fra det vi ser nå, det kan vi opplyse til seerne. Vet myndighetene, eller har de noen som helst teori om hvem som står bak disse angrepene? Nei, det har vært en falsk alarm, altså en palestinsk gruppe har påtatt seg skylden, og så det trukket tilbake igjen senere, så foreløpig tror vi nok ikke de har, men vi kan være relativt forsikret om at Amerika har satt inn det beste de har etterretning for å finne de skyldige, og dem som planla dette, det har presidenten allerede tidligere I dag sagt. Langs østkysten her har flere av guvernørene innkalt sivilgarden, for å være sikker på å kunne takle enhver situasjon. Og man har også satt I gang flere grupper av flyvåpene som nå patruljerer østkysten av USA. Hadde de ikke fått noen form for advarsler? Overhodet ingen form for advarsler, så vidt det oppfattet. Dette kom som lyn fra klar himmel, hvis man kan bruke en sånn floskel I en så alvorlig situasjon. To fly altså, det ene fra Boston som fløy lavt nedover Manhattan og plutselig gjorde en omdreining slik at folk som var I nærheten trodde det skulle nødlande på Newark flyplass, en kjent flyplass for mange nordmenn som reiser til USA. Og så gjorde den altså en bråsving og krasjet rett inn I det nordlige tårnet. Og mindre enn 18 minutter senere kom altså et annet fly fra en annen retning og krasjet cirka I 60. etasje på det sørlige tårnet. Og man kan jo bare forestille seg hva slags inferno og hva slags lidelsesscener som har utspunnet seg der akkurat I rushtrafikken og når folk begynte å komme på jobb. Har amerikanske myndigheter på noen måte kontroll over situasjonen da? Ja, det må vi si. Altså det man har gjort at man har sperret alle innfartsveier til New York. Der her hvor jeg I Washington, politi på alle gatehjørner, og man har jo også sperret det amerikanske luftrommet. Slik at det ikke et eneste fly sivilt I luften over USA, annet enn amerikanske jagerfly, og for en kort stund siden president Clintons Air Force nummer 1, som han fløy hjem fra Florida med for å ta situasjonen I øyesyn. Men ellers luftrommet over USA tømt, så å si, og patrulleres nå av jagerfly som om det skulle være en krigssituasjon. Og alle føderale bygninger altså evakuert. Har du inntrykk av at folk nå holder seg inne? Ja og nei. Det ingen løping I gaten her I Washington, men folk går meget bestemt hjem. Foreløpig går også undergrunnen slik at offentlig transport går. Men det klart trafikken, biltettheten skaper store problemer.
Jeg kan legge til at for eksempel barnehager og småskoler og sånt, der har foreldre blitt oppringt og fått beskjed om at de helst bør komme og hente barnene sine. Slik at i vårt nabolag for eksempel blir alle foreldre bedt om å komme på barnehavene og hente barn, fordi at man frykter at noe mer kan komme til å skje. Så det er nærmest unntakstilstand i både i Washington og i New York? Det er ikke erklært unntakstilstand i Washington, men folk er bedt om å være på alerten, oppføre seg ordentlig, ta hensyn i trafikken, oppføre seg ordentlig når de blir tilsnakket av politiet, og det er klart det er en stor nervøsitet her i den amerikanske hovedstaden akkurat nå. Takk skal du ha, Ole Torp. Da skal vi se at president George Bush var raskt ute og kommenterte terrorattakka. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence, may God bless the victims, their families, and America. Thank you very much. Vi har vært i kontakt med norske Linda Setre, som arbeider i New York og har god utsikt til World Trade Centers, og hun var øyenvitne til det som skjedde. Og vi står der, og jeg snakker med noen andre kollegaer, og da kommer et stort, det vi tror er et jumbofly, flygende rett inn i andre tårnet, altså det sydligste tårnet ned på World Trade Center. Hvor langt unna World Trade Center er du nå? Kontoret mitt befinner seg på Park Avenue, 28. gate, så jeg vil si 40-50 minutter rask gange. Men vi er så høyt oppe i 17. etasje her at vi har utsikt rett på. Ja, kan du se noen bevegelser på bakken? Unnskyld språket mitt, men det er helt jævlig. Det er masse ulmende røyk. Det er kaos overalt. Vi sitter nå på kontoret, for vi vet, ingen vet hvor de skal gå. Jeg våknet først av et vanvittig drønn, og så fikk jeg telefoner og hørte da at to fly fløy rett inn i World Trade Center. Så kom jeg opp på taket mitt og så enormt med røyk som fra begge bygningene. Og etter en halvtime så kollapset da den ene antageligvis helt ned. Vi snakker om 104 etasjer, og gudene vet mange 10.000 mennesker. Og folk hoppet ut av tårene før det kollapset. Det var umulig å se at det egentlig skulle falle, for det var konstant svarte røyk, grå røyk, som delvis spredte seg nedover, og så plutselig så bare forsvant det. Grusom syn. Helt utrolig jævlig syn. Og det norske forsvaret har høynet beredskapen etter terrorangrepene mot USA. Samtidig skal det være klart at det ikke var norsk militært personell ved Pentagon under angrepet der. De samles her ved Forsvarets overkommando på Huseby i Oslo. Forsvaret har høynet beredskapen. Situasjonen vurderes fortløpende. Sjefen for fellesstaben har kalt inn ekstra mannskap som kommer løpende, mens uvirkelige TV-bilder flimrer forbi. Ja, først så har vi sørget for å høyne vår egen overvåkenhet og beredskap ved alle forsvarsavdelinger. Det er det første vi gjør. Hva betyr det i praksis? Det betyr jo i praksis at vi skjerper overvåkenhet, skjerper vakthold, gjør inspeksjoner rundt omkring, samarbeider med politiet. Så det er i grunnen det første vi kan gjøre. Hva vet dere om norsk personell ved både World Trade Centers og Pentagon i USA? Ja, det jeg kan uttale meg om, det er Pentagon, og der har jeg hatt kontakt med vår forsvarsattaché i Washington D.C. for en liten stund siden, og han kan bekrefte at vi ikke har hatt norsk personell i Pentagon i dag. Nå jobber de på døgnbasis inne på forsvarssjefens briefingrom, hvor generalmajoren er på vei. Her samles en utvalgt krets av den øverste militære ledelse. Dit får ikke vi bli med.
Ja, det skremmer oss jo I så måte at vi ser hvor sårbart samfunnet totalt sett kan være. Og vi lever I dyp fred normalt, og det klart at nettopp dette ting som gjør at vi må se på hvordan vi skal beskytte samfunnet på en helhetlig og bedre måte. Det gjelder også Norge, selv om vi oppfatter oss til å være relativt I en fredelig plett av Europa. Fører han en logg nå etter hvert? Det merkes at sikkerhetsnivået skjerpet. Denne vakten sto ikke her da vi kom, en snev time tidligere. Velkommen Torbjørg, du ekspert på terrorisme. Noe slikt som dette har vi aldri vært ute for sett maken til før. Ja, I denne målestokk aldri noen ting I nærheten, men vi har sett enkelt aksjoner som har lignet på dette. I 1994 så kapra algiriske terrorister et passasjerfly I Nice I Frankrike og hadde planer om å styrte det over Paris. Året før, I 93, så var det en gruppe muslimske terrorister som forsøkte å sprenge World Trade Center I lufta med en enorm bilbombe. Og planen var da å få det ene tårnet til å tippe over det andre og utrydde en kvart millioner mennesker, var det de etterpå sa de hadde planer om. Og så har vi sett også at enkelte grupper har greid å koordinere store bilbombeaksjoner og gjennomført for eksempel I 1998 både anslag med bilbomber mot den amerikanske ambassaden I Dar es Salaam og I Nairobi. Mm. Hvem kan ha altså, så store ressurser og være så velorganisert at de klarer å gjennomføre angrep som disse mot USA? Ja, nå vet jo enda ikke sikkert noen ting, men det klart at de... Nesten alle eksperter tenker jo nå på Bin Ladens organisasjon, som var den som sto bak både disse bombene I Afrika mot ambassadene der I 98 og I en forløper til dette World Trade Center-angrepet. Så det vel de nesten alle nå retter pekefingeren ut. Taliban-regimen har fordømt disse terrorattakene. Skal vi legge vekt på det? Ja, de kunne jo nesten ikke gjort noe annet. Altså I kjølvannet av disse ambassadebombingene I 98 så sendte jo USA cruise-raketter mot treningsleirer til Bin Laden I Afghanistan. Og når vi ser målestokken av dette som nå skjedd I USA, så det klart at afghanistanerne vil nok føle seg uhyre utsatte I de nærmeste dagene og ukene. Men det jo helt vanvittige bilder som vi ser på skjermen nå. Det ser ut som den nærmeste krig. Ja, og det... peker også tilbake på at Osama bin Laden I 98, noen måneder før disse aksjonene I Afrika, sa ut en fatwa hvor han da oppfordret muslimer I alle land til å gå til krig mot USA og amerikanske borgere og militære og overalt I verden som en ren krigserklæring. Mm. Det vel ingen tvil om at disse aksjonene I dag må ha vært planlagt over lang tid, men det noe spesielt som kan ha utløst disse aksjonene nå? Nei, altså hele krigstilstanden, om vi skal si det slik, hvis vi nå tenker oss da, at det Bin Ladens gruppering som står bak, så har jo den vært gjeldende I mange år. Men opptrappingen av konfliktnivået I Midtøsten det jo veldig naturlig å tenke på. Med disse selvmordsbombene som har skjedd I Israel og israelske represalier. Det må jo være en kraftig knekk for amerikanske etterretningstjenester at de ikke har hatt noen nyss om det som nå skulle skje. Ja, man har vel hatt noen varsler etter det jeg har fått med meg, men det kanskje den største ydmykelsen jo dette at man, nå har man I USA snakket voldsomt, hatt en enorm fokus på masseødeleggelsesvåpen I terroristers hender, altså atomvåpen, kjemiske våpen, bakteriologiske våpen, og man har lagt en enorm prestisje I å bygge et rakettskjold mot langtrekkende atomraketter, og så flyr man bokstavlig talt under dette planlagte skjoldet med helt konvensjonelle terroristiske virkemidler, nemlig flyklapring, og man bruker bilbomber. Hvordan skal vi vente oss veldig kort at USA vil reagere på dette? Det vil jo være et voldsomt krav I USA om massiv gjengjeldelse, og det klart at den amerikanske presidenten nødt til å vise handlekraft I denne situasjonen, samtidig som man også vil ha et sterkt press på seg for å handle ansvarlig og med tankene på rett sted, fordi at man vil unngå så langt man kan å gå I den fella som terrorister setter opp, nemlig å overreagere og ramme store antall uskyldige sivile mennesker. Takk for at du var med oss I sendingen, Tore Bjørgo. Og terrorangrepene blir fordømt over hele verden, men noen steder blir det faktisk uttrykt glede over angrepene mot USA.
Mange palestinere i Midtøsten viste åpenlyst sin glede over angrepene i USA. Men palestinernes leder, Yasser Arafat, fordømmer angrepene. First of all, I am offering my condolences, the condolences of the Palestinian people to the American president, President Bush, to his government, to the American people for this terrible act. We are completely shocked, unbelievable. Også i Europa har statsledere fordømt og uttrykt sin rystelse over angrepene. Avec une immense émotion que la France vient d'apprendre ces attentats monstrueux. Il n'y a pas d'autre mot qui viennent de frapper les États-Unis d'Amérique. Et dans ces circonstances effroyables, le peuple français, je tiens à le dire ici, tout entier, est aux côtés du peuple américain. I Storbritannia sitter statsminister Tony Blair nå i krisemøte etter at han tidligere i dag gikk i rette med internasjonal terrorisme. This mass terrorism is the new evil in our world today. It is perpetrated by fanatics who are utterly indifferent to the sanctity of human life. And we, the democracies of this world, are going to have to come together to fight it together and eradicate this evil completely from our world. Her hjemme kallet utenriksdepartementet inn til krisemøte i ettermiddag. Mellom de som var til stades var overvåkingssjef Per Sefland og utenriksminister Torbjørn Jagland. Jeg får ikke svar der, altså. Hva sier du? Jeg får ikke noe svar der. Er det ingen som... Nei, det kommer til å være mye trafikk. Men er det ingen som tar seg av pårørende her i Norge, da? Foyeren i utenriksdepartementet for en drøy time siden. En kvinne prøver forgjeves å få vite om alt er bra med søsteren som er i New York. Da kommer utenriksministeren for å kommentere situasjonen. Hvordan vil du karakterisere det som skjer nå? Dette er moderne krigføring mot demokratiet. Problemet er at vi kjenner ikke helt fienden, den befinner seg kanskje overalt. Og det er det som gjør dette så skummelt, og som skaper en slik frykt. Og det kan jo føre til at demokratiene går inn i seg selv, og at vi virkelig får store konsekvenser. Ikke bare det vi nå ser i tap av menneskeliv, men at man rett og slett får en utvikling som vi ikke ønsker. Hva gjør dere fra norsk side nå? Vi setter i verk en lang rekke sikkerhetstiltak, spesielt da, og for den amerikanske ambassaden selvfølgelig, som settes under 24 timers vakthold, den israelske ambassaden, våre egne ambassader i utlandet og andre institusjoner og enkeltpersoner her i landet. Hva med din sikkerhet? Jeg oppfatter meg som trygg, men det får jo andre da ta seg av. Jeg tenker ikke på meg selv i denne situasjonen her. Vet dere om norske der borte er i trygghet? Vi har ikke fått melding om det motsatte. Imens har Sissel Moxnes Hegdal fått slippe helt inn i UDs vaktsentral. Via andre får hun vite at søsteren, som er på det norske konsulatet, er i trygghet. Det så ut som dette gikk bra. Gjorde det? Ja, da, jeg fikk snakke med noen som hadde greie på forholdene borte der. Da, så de regner med at det ikke har skjedd noen ting med dem som var i konsulatet. Da. Hva tenkte du da du så dette på TV? Hvor er søsteren min igjen, tenkte jeg. Personer som frykter at familiemedlemmer eller bekjente kan være rammet av angrepene, kan ringe UD i Norge, telefon 22 24 31 38 eller 22 24 32 19. World Trade Center har også tidligere blitt utsatt for terrorangrep. I en bombeaksjon i 1993 omkom 6 mennesker og 1000 ble skadet. Osama bin Laden, som NRKs korrespondent Fritz Nilsen møtte og filmet i Afghanistan for 6 år siden, står øverst på USAs liste over ettersøkte terrorister. Den 44 år gamle saudi-arabiske mangemillionæren holder til blant Taliban-bevegelsen i det ville fjellene. Han beskyttes av sine islamistiske trosfrender,
og mistenkes blant annet for å ha hatt forbindelser til den islamistiske gruppen som stod bak bombingen av World Trade Center i New York i 1993. Seks mennesker ble drept og mer enn 1000 skadet i denne terroraksjonen. Bin Laden og islamistiske fanatikere ble også mistenkt for å ha stått bak bomben som ødela en offentlig kontorbygning i Oklahoma City i april 1997. 168 mennesker ble drept og 500 såret i den eksplosjonen, som det viste seg at amerikaneren Timothy McVeigh stod bak. McVeigh ble stilt for retten, fikk en dødsdom og ble henrettet i år. Men året etter pekte sporene klart mot Osama bin Laden og hans terroristnettverk, da de amerikanske ambassadene i Kenya og Tanzania ble sprengt i luften. 224 mennesker ble drept i disse bombingene, 12 av dem var amerikanere. Og så i fjor høst, det amerikanske marinefartøyet Cole ble nær senket mens det lå til kai i Aden i Yemen. 17 amerikanske marinegaster ble drept i denne aksjonen. Overvåkingssjef Per Sefland, hva gjør det norske overvåkingspolitiet etter det som har skjedd i USA? Vi konsentrerer oss om å bruke mye ressurser på det internasjonale nettverk vi har når det gjelder informasjonsutvikling knyttet til internasjonal terrorisme. Vi går tilbake og ser på de trendene, mulige indikasjoner, og går nøye gjennom sammen med andre tjenester for å oppklare eller bidra til å gi opplysninger. Er det i det hele tatt noen fare for at dette skal spre seg til Europa og til Norge? Jeg må si at vi har absolutt ingen indikasjoner i den retning. Dette er jo, så langt vi kan bedømme, en situasjon som er meget godt planlagt, krever voldsom kapasitet og presisjon og store ressurser, som synes å ha til hensikt å ramme amerikanske mål på amerikansk territorium. Men vi kan ikke utelukke at det kan komme andre effekter i kjølvannet, eller på annen måte berøre andre lands interesser, slik som det internasjonale bildet er. Men har dere skjerpet sikkerheten og overvåkingen her til landet? Ja, vår rolle er å analysere situasjonen og komme med noen råd, spesielt overfor offentlige myndigheter herunder politiet. Og det har vi gjort, og det gir seg utslag i et skjerpet tiltak overfor noen lands myndigheter. Hvordan reagerer du på de bildene vi har sett de siste timene? Dette innleder nok noe helt nytt i internasjonal terrorisme. For det første må man klare at det er det dreier seg om. Det er ikke noe annet. Og det er nok en ny terskel som her er nådd, fordi at det har et sånt massivt og karakter som synes å være hittil ukjent. Slik at man kan egentlig ikke få bombastisk utelukke hva som vil kunne bli utviklingsrekken fra nå. Tror at amerikanske styremakter hadde fått noe som en slags forvarsel på at noe slikt kunne skje? Jeg vil nok tro at USA, som mange andre land, fra tid til annen får bølger av informasjon som tyder på indikasjoner i retning av terrorisme. Men jeg har ikke anledning til å uttale meg om dette konkret, og kjenner heller ikke til det, om jeg hadde hatt det. Er det mulig i det hele tatt å verne seg mot denne formen for terrorattentat? Nei, situasjonen viser jo nettopp at her er det så mange uventede komponenter, at hvis man tenker å planlegge beredskap på nasjonalt nivå, så er det særdeles vanskelig å tenke seg reelt effektive virkemidler som stopper dette. Mm. Og du er ikke i tvil, dette har vært meget godt planlagt. Det er vår oppfatning. Mm. Har du noen formening om hvem som kan stå bak? Nei, det kan jeg ikke komme ut med noen spekulasjoner på, og det har jeg heller ikke noe godt grunnlag for å gjøre. Takk skal du ha, overvåkingssjef Per Sefland. Og det oppstod total panikk da World Trade Center begynte å brenne. Folk hoppet ut av vinduene og forsøkte fortvilet å komme unna flammene. Ja, nå er klokka straks 19, og da skal vi starte den ordinære Dagsrevy-sendingen. Vi har også hatt en ekstra sending fra klokka 6:30 nå til klokka 7, på grunn av de mange terrorangrepene mot mål i USA i ettermiddag. Ja, nå er... Om et øyeblikk er klokka 19, og da startet også vår ordinære dagsrevysending som varer i en time. Verden er i sjokk etter en rekke voldsomme terrorattentat ulike steder i USA.
Mange steder ser det ut som en krigsskueplass. Alle federale bygninger er evakuert, og flyplassene i USA og Kanada er stengt. Ingen vet hvor mange som er drepne, men det er tydelig snakk om flere tusen mennesker som har mistet livet. Hovedsaker i denne sendingen er det mange terrorangreper mot mål i USA i dag. USA er i sjokk. Det hvite hus, Pentagon og alle andre federale bygninger er evakuert. Alle flyplasser i landet og i Kanada er stengt, og ingen har oversikt over hvor mange som er drept og hvor mange som er skadet i angrepene. Men myndighetene sier det er enormt mange. Arbeidsdagen hadde akkurat begynt i World Trade Center. Det ble den verste noensinne. Like etter at det andre flyet hadde styrtet i tvillingtårnene, brøt panikken løs blant de 50 000 som jobber der. Brannen varte i rundt 1,5 timer. Så raste den ene av de to bygningene på 110 etasjer sammen. Like etter kollapset den andre. Wow, I never seen a plane flying so low. And we looked out at it, all of a sudden, boom, it seemed like it wasn't even real. And you know, we came running over here closer to the place, and all of a sudden we saw the other explosion. I don't know. Three World Financial Center, we heard a big bang, and then we saw smoke coming out, and everybody started running out, and we saw the plane on the other side of the building, and there was smoke everywhere, and people are jumping out the windows. Over there, they're jumping out the windows, I guess because they're trying to save themselves. I don't know. And I don't know, everybody just doesn't know where to go. They won't let, everything is blocked off. You can't even, they're telling us to get out, but there's nowhere to go. And then I heard that another plane hit, and if you go over by there, you can see the people jumping out the window. They're jumping out the window right now. Oh my God. Men marerittet slutter ikke her. Samtidig fikk forsvarsdepartementet Pentagon beskjed om at et kapret fly var på vei til USAs mest bevåknede bygning. Like etter hørtes en kraftig eksplosjon. Et fly styrtet ved siden av den femkantede bygningen og utløste en brann. Det FLP, den demokratiske folkefronten for Palestinas frigjøring, står bak, det sa en innringer til en TV-stasjon i Abu Dhabi. Men talsmenn for den ytterliggående palestinske organisasjonen benekter dette i dag. Og president George Bush var raskt ut og kommenterte terroråtaket. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families, and America. Thank you very much. Overvåkingssjef Per Sefland, hva gjør norsk overvåkingspoliti etter disse angrepene i USA? Vi har satt på mye ressurser for å gå gjennom alle våre informasjoner som knytter seg til internasjonal terrorisme, spesielt rettet inn mot amerikanske interesser. Men dette er jo en relativt uoversiktlig situasjon, så vi må ha et litt vitt perspektiv på tingene. Er det i det hele tatt noen fare for at dette kan spre seg også hit til landet og til Europa? Nei, vi har absolutt ingen indikasjoner, det må jeg presisere, som peker i retning av at dette skal ha et mål i retning av norske interesser. Men det er slik i dette bildet at man har så vanskelig for å forutse hva som er eventuelt neste trekk. Jeg tror det er vanskelig å se for seg at det er slutt med dette. Men har dere skjerpet sikkerheten på noen måte? Ja, vår rolle er å analysere situasjonen og gi råd, og vi har gitt i løpet av dagen en del råd til norske myndigheter og herunder politiet. Kan du bli sittende et lite øyeblikk? Vi har kontakt nå med vår korrespondent i Washington, Ole Torp. Ja, Ole Torp, hva er det siste som har skjedd i USA? Ja,
det siste som har skjedd at evakueringen er nær sagt gjennomført fra alle føderale bygninger her i Washington D.C., samtidig som alle sykehus, også i nabodelstatene Maryland og Virginia, er satt i høyeste alarmberedskap. Men det er klart at samtidig selvfølgelig som politi og sivilgarde, nasjonalgarde, har trappet opp overvåkning og vakthold. Problemet er jo at hvis det kommer flere angrep, så vet man ikke hvor de kommer, når de kommer. Ja, frykter man nye angrep? Ja, åpenbart. Presidenten reiste øyeblikkelig tilbake til Washington i dag etter å ha avlevert sin første reaksjon nede i Florida. Andre fremtredende tjenestemenn er også tilbake i Washington. Colin Powell, utenriksministeren, er kalt tilbake fra Latinamerika, hvor han var på besøk. Og sentralbanksjef Alan Greenspan, som befinner seg i Europa, er også i god behold. Man frykter jo også at slike terroranslag kan følges av attentater på privatpersoner. Det har vi foreløpig ikke hørt eller sett noe til. Men vi tror altså at så mange som 4 passasjerfly har vært styrtet mot sivile installasjoner. En av dem bommet antagelig på en flyplass i Pennsylvania, men de 3 andre traff dødelig kraft tidlig i morgentimen i dag. En her mot Forsvarsdepartementet i Washington, og 2 altså mot kystkrapene nederst på Manhattan, The World Trade Center. Og det er klart, ingen vet nå hva som skjer i fortsettelsen, annet enn at hele USA forbereder seg på det aller verste. Det sies her i dag at dette er det verste som har rammet USA siden Pearl Harbor. Dette er ikke en forbrytelse, dette er en krigserklæring, men man vet ikke enda av hvem denne krigserklæringen er kommet. Ja, vi ser nå bildene fra World Trade Center som altså ble truffet av 2 av disse flyene. Kan du prøve å beskrive stemningen i USA nå? Ja, det er vanskelig. I Wall Street-området nederst på Manhattan, dette er jo det finansielle distriktet av New York, var det fullstendig panikk i morgentimen i dag. Det første flyet traff jo cirka 10 minutter før 9:00. Folk var på vei til jobb. Dette flyet kom fra ingen sted hen. Folk så det i luften nedover Manhattan, så gjorde det en kom i lav høyde, gjorde en skarp sving. Folk trodde det var i vanskeligheter og skulle nødlande på en annen flyplass. Hvor etter det altså seilte rett inn i det nordligste tårnet, cirka 80. etasje, så glass sprutet og en svær eksplosjon fulgte. Deretter stort sikk røykutvikling. 10 minutter, 18 minutter senere, det andre flyet, også det antagelig en kapret passasjerfly fra American Airlines, traff det sørlige tårnet. Stor ildball slo ut der også. I gatene rundt omkring, fullstendig panikk. Folk trakket hverandre ned for å slippe unna. Det kommer historier om helsedåder. En historie om en mann som kastet seg over en baby for å dekke ham med kroppen. Andre grusomme historier om folk som prøvde å hoppet fra 110. etasje fra disse enorme skyskraperne. Og så altså bare noen minutter senere så raste begge bygningene og la store områder av fatale der i grus. En nærmest ubeskrivelig situasjon. Og midt oppi det hele kommer altså meldingen om at et fly har krasjet i Pentagon, i den delen av Pentagon som er den ytre ringen. Dette er jo en flott bygning. I den ytre ringen, verdens største bygning, treffer kontorene til admiraler og generaler der. Hell i uheld viste det seg at disse bygningene, disse kontorene var under opppussing, så man tror, men jeg understreker at foreløpig bare tror man at mange slapp unna på grunn av det. Vi aner i øyeblikket ikke hvor mange som er omkommet. Det må være i tusener. Vi aner ikke hvor mange som er såret, blindet, lemlestet. Det må også være i tusener. For dette er altså et velregissert, timet, godt utført, godt planlagt, hvis man kan bruke slike uttrykk, terroranslag mot hjertet av USA, mot det finansielle distrikt, og mot hovedstaden her i Washington, hvor jeg må legge til, også altså Capitol Hill med alle politikerne, alle senatorene, kongressrepresentantene, og Det Hvite Hus er evakuert. Evakueringen av Det Hvite Hus skjedde etter at de så et fly sirkle. Det var ingen ordentlig ryddig evakuering. Folk løp ut av Det Hvite Hus. Ja, og vi ser også her rene panikkbilder med folk som løper i gatene. Ja, det var panikk i noen timer. Senere har det vært fullstendig trafikkaos. Ut av Washington. Togene går jo nå forbi Pentagon, men undergrunnen går fremdeles, men biltrafikken har vært forferdelig hele dag. Folk har oppført seg ganske ordentlig.
lyttet til radio, tatt ordrer fra politiet og sånn. Jeg har ikke sett noen tilfeller av panikk når jeg har vært ute på gatene her i Washington. Men folk går jo hele tiden med den ubehagelige, uhyggelige følelsen av at en ny bombe kan ramme en offentlig bygning når som helst. Og Washington er fullstoppet av offentlige bygninger. Så her er politi med maskinpistoler og sikkerhet på høyt nivå. Takk skal du ha så langt, Ole Torp. Du er selvfølgelig med oss i sendingene utover kvelden. Og vi har fått melding om at det norske kronprinsparet er i god behold i USA. Statsminister Jens Stoltenberg, hva er dine første reaksjoner på disse terrorattakene? Det er avsky. Det er en ufattelig katastrofe vi nå er vitne til i USA. Landet er utsatt for et bredt anlagt terrorangrep. Et mer omfattende terrorangrep enn vi noen gang før har sett, og jeg tror alle reagerer med avsky mot det vi nå ser. Gjør norske styremakter noe spesielt etter det som har hendt i dag? Vi har kontakt med amerikanske myndigheter, med andre land i Europa. Norske diplomatiske stasjoner i USA er bedt om å komme i kontakt med nordmenn i USA, og vi følger utviklingen nøye time for time. Hvordan er du blitt informert? Jeg har blitt informert gjennom mine medarbeidere gjennom hele dagen, også gjennom den norske ambassaden i Washington, men også gjennom internasjonale medier. Det alvorlige er jo at dette er et angrep på det amerikanske folk, men det er også et angrep på alle folk, alle som er opptatt av demokrati og frihet. Det er ondskap satt i system, og mange, mange uskyldige mennesker er rammet. På hvilken måte har dette innvirket på arbeidet i regjeringen i dag? Nei, det har jo innvirket på arbeidet i regjeringen i den forstand at vi i dag skulle jobbet med budsjett, og vi skulle også jobbet med situasjonen etter valget. Det har vi fått mindre anledning til. Dette er jo det mest omfattende terrorangrep verden noen gang har sett. Det er vår fremste allierte som er rammet. Våre medfølelse og omtanke går til de som er rammet, men det er også viktig nå å følge situasjonen, ha kontakt med amerikanske myndigheter og myndigheter i Europa for øvrig. Er Norge som NATO-land redd for at dette skal spre seg til Europa, kanskje også til og med til Norge? Vi må basere oss på de vurderinger som våre faglige myndigheter, politi, etterretning gjør i Norge og i andre europeiske land, og basert på de vurderingene er det ikke slik fare. Men det er klart vi følger nøye med. Det er noe skjerpet beredskap i forhold til lufttrafikk, men det er ikke så langt vi har fått informasjon, noe som tilsier noe trussel av lignende karakter mot Norge eller andre europeiske land. Takk for at du var med oss, statsminister Jens Stoltenberg. Vi skal se litt på lufttrafikken. Vi skal til Gardermoen. Kjetil Jonsen, er du med oss der fra Oslo Lufthavn? Og har du sett i gang spesielle tiltak der? Ja, SAS har jo flygninger til USA hver eneste dag. I dag har de hatt 5 flygninger på vei til USA. Samme flytype som det ene som krasjet i USA faktisk. Disse 767-flyvene med plass til 220 passasjerer. Vi ser nå et av disse flyene lande på Gardermoen for en drøy halv time siden. Med drøye 100 passasjerer ombord som altså skulle til New York, flyplassen i New York i dag. Men som altså måtte gjøre vennreis over Atlanteren på grunn av disse terroranslagene. Fremdeles har SAS 3 fly i lufta. 2 er altså nå trygt nede på bakken. Men Egil Eide, det skal ikke være noe fare nå for disse flyene. De vil lande som planlagt andre steder. Ja, det er ikke noe fare for de 5 flyene som vi har. 2 er allerede landet. 1 her på Gardermoen, 1 i Halifax i Kanada. Og de resterende 3 vil i løpet av kvelden lande enten i Stockholm eller København. Du har selv snakket med passasjerene som var ombord på den maskinen vi ser bak her nå. Hvordan har de det? Hvordan opplevde de dette? Ja, altså for det første har de hatt en lang flytur. Vi er nå i ferd med å frakte de fra fly gjennom terminalen og ut til en ny briefing. Det er begrenset hva vi har sagt gjennom kapteinen i lufta, men stemningen er rolig og avmålt, og de venter på mer informasjon som vi skal gi nå i løpet av kvelden. Det er klart at dette er jo en tragedie, ikke bare for USA, men også for de passasjerene som er her ombord, og vi har mange amerikanske citizens som nå venter på mer informasjon, og det skal vi gi de i løpet av kvelden. Ja, hvordan blir de håndtert nå da?
Ja, altså det første, vi har ansvaret for disse passasjerene, og det kommer til å følge de nå i 24 timer. Vi skal ha en debriefing med de nå, gå gjennom en del praktiske ting. Noen vil overnatte, noen vil kanskje reise videre. Men det som nå er litt usikkert, det er hvordan vi skal forholde oss til USA de neste døgnene. Og det er noe som vi da sammen med våre passasjerer skal finne løsninger på i løpet av de 24 timene vi har. Kan du fortelle litt om hvordan kapteinen opplevde dette? Hva slags beskjed fikk han fra flyplassen han skulle lande på i New York? Han fikk vel ikke så veldig mange beskjeder fra New York, men via vår vaktsjef her på Gardermoen så ble han orientert om situasjonen i USA. Og i fellesskap i SAS-systemet så ble det da gitt en ordre om at alle fly som var på vei til USA skulle returnere med øyeblikkelig virkning eller gå via andre baser. Passasjerene blir da orientert fortløpende ombord, men samtidig så er det jo viktig å beholde kontrollen og roen på passasjerene slik at de har en velferd også i en slik situasjon, og det opplever vel at det har vi lykkes med. Kan du si litt om den beredskapen SAS nå har iverksatt? For dere har et stort apparat som slår til når denne type hendelser oppstår. Ja, det er en stor organisasjon, og vi har mange mennesker. En sentral organisasjon sitter nå og koordinerer alle SAS-aktiviteter. I likhet med at vi da på Gardermoen, Stockholm og i København har emergency-organisasjoner som skal håndtere denne type situasjoner. I øyeblikket så har vi på Gardermoen 50 mennesker som tar seg av passasjerene og håndterer flytrafikken for øvrig. Hva med flygningene fremover? Kan passasjerer som har bestilt billetter til USA forvente nå å få den turen, eller blir den utsatt i lang tid? Det ikke opp til oss å bestemme. Vi forholder oss nå til de første 24 timene, og da går det ikke noen SAS-fly til USA. Hva som skjer ifra i morgen av og de neste dagene, det ligger faktisk hos andre å ta beslutninger på. Men de skal få den informasjonen de har behov for ifra oss, og vi skal være veldig aktive nå på å holde alle passasjerer som skal reise med SAS-maskiner i de neste dagene om hvordan de skal forholde seg. Hvordan er det mulig å ha denne sagt at et fly blir kapret på denne måten, at en kaper og kan ta seg inn i både kabin og cockpit uten at noen i verden ser vedkommende og fatter mistanke til vedkommende? Kan du si litt om det? Altså, nå vet ikke jeg hva som har skjedd i USA. De ser på dette som en helt unik situasjon. Det jeg kan si er at noe tilsvarende ville være bare teoretisk ville skje her i Norge og på Gardermoen og med SAS-fly for øvrig. Hva er grunnen til det? Fordi dere har bedre sikkerhet, eller er det andre årsaker? Som sagt, jeg vet ikke hva som har skjedd i USA. Men når flyene står på bakken her i Norge eller i Skandinavia, så er dørene låst når de ikke er i bruk. De må gjennom på Gardermoen, for de som skal gå over Gardermoen, så er dører låst. Du skal gjennom sikkerhetssystemer, så vi ser på det som en helt teoretisk utgang at noe sånt skulle skje her. Det tror jeg vi kan ta helt med ro. Ja, vi skal naturligvis følge situasjonen for de passasjerene som var ombord i denne flymaskinen til SAS utover kvelden. Det var Kjetil Jonsen, det, vår reporter på Oslo Lufthavn. Ole Torp, du er fremdeles med oss. Tror du styremaktene står bak disse åtakene? Ja, hvis de vet det, så sier de det ikke. Det var tidligere i dag meldte jo en fjernsynsstasjon i Midtøsten om en palestinsk gruppe som ville påta seg ansvaret for terroraksjonen, men det er senere trukket tilbake. I øyeblikket sitter det nasjonale sikkerhetsrådet her sammen for å finne ut hva som skjedde. President Bush har jo, som vi vet, sagt at den eller dem som står ansvarlig for planleggingen av dette skal jages, og vi kan vel være relativt sikre på at USA ikke vil hvile før vedkommende er tatt og stilt for retten. Det er jo, som noen har sagt før i dag, det verste, mest omfattende terrorangrep man har hatt mot USA noensinne dette. Vi ser på bildet her en del av de ødeleggelsene som er gjort blant annet i New York, som disse bildet er ifra. Hadde amerikanske styremakter fått noen form for åtevaring på førhand? Der forsvant Ole Torp fra oss. Ja, vi ser her en del av de ødeleggingene som disse terroråtakene har medført seg. Disse bildene her kan jo ikke vise det hele og fulle omfanget av det voldsomme som hendte i morgentimene i norsk i dag. Da skal vi til det politiske miljøet i Norge, for der var dagen sett av til de første sonderingene etter stortingsvalget i går. Men politikerne la dette arbeidet til side. I stedet ble de nødt til å forholde seg til terrorhandlingene i USA. Han som sitter med nøkkelen til regjeringsspørsmålet ble sittende vantro å se på TV i dag.
Norske regjeringskabaler ble for små for partilederen og statsministerkandidaten denne ettermiddagen. Vi satt i et møte mellom sentrumspartiet da denne nyheten kom om dette alldeles forferdelig, og etter det har vi egentlig ikke greid å tenke noe på norsk politikk. Nå er det ting som er viktigere. Hva tenkte du da du så dette? Nei, det er flere tanker som surrer gjennom hodet. For det første, alle de menneskelige lidelsene som vi ikke vet omfang av enda. Det synes jeg er det verste og det viktigste. Og for det andre, hvordan kan så mye ondskap fylle noen mennesker at de finner på overhovedet å gjøre noe sånt? Og desto, eller også en annen tanke var at dette er jo mer enn fantasien egentlig kan tenke seg. Altså det er mer enn science fiction. Så hvis denne krisen fortsetter i USA, så vil dere ikke tenke noe regjeringsspørsmål i dagene fremover? Da tror jeg i hvert fall at det vil måtte skyves noe på. Vi må jo gjøre jobben vår her også, vi var i gang med det. Men det er klart at du orker ikke når sånt skjer å konsentrere deg noe særlig om det. General Fredrik Bull Hansen, hvordan vil du beskrive situasjonen? Ja, det er jo et angrep som er spektakulært, for å si det på den måten. I brutalitet, i resultat, med viten om at det kommer på TV-skjermer, hvor det da i sannhet er spektakulært, og det er jo litt av hensikten, sannsynligvis for de som har satt i gang. Dette skal synes. Er dette krig? Det er krig, men det er ikke en militær krig. Det er vel en, det man av og til kaller i fin språk asymmetrisk krigføring, altså med andre ord, parter som slår hverandre ihjel med ulike midler, hvor det ene midlet ikke passer til det andre, for å si det kort. Og det vi ser som vel slår med styrke, bortsett fra de tragedier som vi ser, som vi også får nå over skjermene, det er at det er en demonstrasjon av supermakt, avmakt. Og hvis man altså er beskrevet som super, enten man er individ eller en stat, så er fallet veldig stort når man kommer i sånne situasjoner. Og da blir igjen reaksjonen, må vi forvente, blir stor. Vi får håpe, kalkulert og gjennomtenkt, men den blir stor. Så du tror USA kan komme med gjengjeldelsesaksjoner? Det tror jeg ikke, det er jeg sikker på. Men det jeg lurer på, hvordan er det mulig å få til et så stort, omfattende, koordinert terrorangrep som det vi har sett i dag? Ja, jeg tror ikke det nødvendigvis krever de mange milliarder kroner eller dollar på bakgrunnen. Men det krever, smart hjerne? Yes, det krever altså en smart hjerne, om du vil. Det krever en logistikk, som det heter i finspråk, et slags opplegg totalt, ikke sant, for transport, forsyning, bla bla bla. Og det krever en profesjonell koordinering for å få noe sånt noe til. Hva slags miljø kan du tenke deg kan stå bak dette? Ja, det kan tenkes flere miljø. For det første må man vel ta utgangspunkt i de som beskriver og lenge har beskrevet USA som den store satan. Og når man da har gjort det... Og da tenker du på? Nei, når man har gjort det, ja, så har man i hodet en del stater, og så må man spørre seg selv, er dette statsstyrt, eller er det organisasjons- eller bevegelsestyrt, men under en statsbeskyttelse? Det synes jeg er et viktig spørsmål. Og så tror jeg man skal gå inn for en elimineringsmetode, ikke med sikre svar, men for eksempel hvis man har noen av de stater som tidligere har vært skrevet som de kriminelle, så er det noen av de, for eksempel Iran, Irak, som forsøker å komme seg inn i en normal status i det internasjonale samfunnet. Vi ser bildet her nå fra, ja vi så det i alle fall fra New York, det er ikke om du så det, er det mulig å verne seg mot dette her som vi så bildet her? Nei, det er jo en av de store styrker, hvis vi skal bruke et sånt uttrykk, ved terrorinnsats, at det er forferdelig vanskelig å verne seg. Vi vet også i tillegg så er jo moderne samfunn, altså ikke bare demokratier som enkelte sier, men ethvert moderne samfunn er blitt enormt sårbar, også i fysikken, overfor denne type angrep. Og så er det klart at man kan vente andre typer angrep, for eksempel med kjemiske og biologiske våpen. Da kan man få enda større resultater i gåsøgne, altså dramatikk ut av det, men kanskje mindre spektakulært, og så gjelder det. Men det kan være neste generasjons terrorisme? Det er ikke neste generasjon heller. Det er i grunn en generasjon vi har sett, delvis i Japan for eksempel. Men vi har vel ikke med sikkerhet sett det levert utenfra.
Men om det er tid, en kommentar til. Ja. Og det er at den tro at slike våpen nødvendigvis først og fremst leveres med raketter, skulle vel ha fått et lite grunnskudd. Men det betyr at i min mening ikke at Bush kan få motstand mot rakettskjoldet, for jeg tror at de vil samle seg hele fronten i USA, hjemmefronten, vil samle seg bak et hvilket som helst tiltak som beskytter USA. Ja, vi ser CNN, bilder fra CNN og ser jo at situasjonen langt fra er dempet og over. Vi ser kraftig røyk her. Hva tror du det amerikanske forsvaret tenker og gjør nå? Ja, for det amerikanske forsvaret, som noen har vært inne på allerede, at det at de altså rammer Pentagon, er jo liksom å ramme midt på høyde med det hvite hus i effekt, holdt jeg på å si. Og det er klart at for det amerikanske forsvaret er dette et sjokk, er jeg overbevist om, og et dilemma. Altså med andre ord, hva i all verden skal vi gjøre? Det er valg mellom onder. Og det jeg tror da at de er temmelig sikre på, det er jo at de også planlegger, de har allerede planlagt, men at de da pusser opp planene sine for gjengjeldelsesaksjoner med konvensjonelle militære midler. Med konvensjonelle mener jeg svære greier, men altså konvensjonelt. Vi så på CNN her at islam hellig krig nekter på at de står bak dette. Skal vi tro på det? Ja, altså jeg tror ikke. Hvis du går inn i situasjonen i Midtøsten, så har palestinerne berettiget, holdt jeg på å si, fått profilert seg tilstrekkelig på det internasjonale markedet. Og det har vært en av hovedårsakene til at de tidligere drev med spesielle indiskriminerende terrorinnsatser. Nå er de profilert i sannhet. De kunne kanskje ønske seg enda mindre profilert, men de har ikke det behovet. Nå, sånn som jeg leser i alle fall, så skjer kampen der på hjemmebanen. Og så vet man vel også på palestinsk side og på arabisk side i hele tatt, at selv om mange av dem ikke er særlig begeistret for amerikansk politikk, det kan man jo da eventuelt forstå, så vet de samtidig at bare USA er i stand til utenfra å påvirke situasjonen i Midtøsten i den ene eller den andre retningen. Kan vi vente at de som står bak går ut og påtar seg skylden for å få den oppmerksomheten, eller vil de ikke tørre det? Jeg tror vi først og fremst vil se at de som ikke har skylden kommer ut for å få profilert seg på en eller annen måte og påta seg skylden, og så blir det da vasket ut etter kort stund. Men det er det vi ser på bildet her, det er en måte der vi vil oppnå oppmerksomhet på, altså det spektakulære, fantastiske, destruktive også bildet. Ja, og det krever, ikke sant, det krever da en skikkelig profesjonell gåsøgne gjennomtenkning av hva du egentlig skal gjøre for å få oppmerksomhet. Og dette er profesjonelt. Det er profesjonelt. Sånn sett. Og så ønsker man et svar, for det svaret kan jo da ha virkning utover akkurat der hvor svaret gis, ikke sant? Det kan få da, de kan da få støtte i bestemte miljø som er sympatiske til disse terroristene fra før, og ytterligere da sette USA som den store satan. Hva sier dette om Bush sin konstanke rakettskjolde? Nei, altså, på det. Det rakettskjoldet vil ikke, etter min oppfatning, hverken teknisk eller på annen måte kunne forsvare seg mot noe sånt som dette. Men når det er sagt, så er det ikke sikkert at logikken kommer inn her, for jeg tror altså at, som andre har påpekt før meg, at Bush vil få støtte for et hvilket som helst tiltak som forsvarer territoriet i USA. Takk for at du kom i studio, Ulf Hansen. Og sikkerhetstiltakene ved den amerikanske ambassaden her i Oslo er skjerpet etter terrorangrepene i USA i dag. Et nervøst kameraauge følgde alle rørsler utenfor den amerikanske ambassaden i Oslo i ettermiddag. Og væpnet politi var ikke mindre vaktsomme etter meldingene om terroraksjonene i USA. På grunn av det som skjedde i USA i dag, så har vi fått en anmodning fra amerikanske ambassade med å forsterke vaktholdet rundt ambassaden her i Oslo. Ligger det noe dramatikk i det? Ikke noe dramatikk, bortsett fra det som har skjedd borte i USA, og på grunnlag av det så er det forsterket opp. Det skal ikke ha kommet noen konkret trussel mot den amerikanske ambassaden i Oslo, men over hele verden blir nå vakthallet ved USA sine ambassader styrka. Altså, slike type vakthold blir det en fortløpende vurdering av. Det vi har nå er inntil videre. Og fra ambassaden selv kom det kun en kommentar i dag, og det er at den ikke kommenterer spørsmål omkring trygging og vakthold. President George Bush var raskt ut og kommenterte terroråtaka i dag. I want to reassure the American people that the full resources of the federal government
are working to assist local authorities to save lives and to help the victims of these attacks. Make no mistake, the United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts. I've been in regular contact with the Vice President, Secretary of Defense, the National Security Team, and my cabinet. We have taken all appropriate security precautions to protect the American people. Our military at home and around the world is on high alert status. And we have taken the necessary security precautions to continue the functions of your government. We have been in touch with the leaders of Congress and with world leaders to assure them that we will do whatever is necessary to protect America and Americans. I ask the American people to join me and saying a thanks for all the folks who have been fighting hard to rescue our fellow citizens, and to join me in saying a prayer for the victims and their families. The resolve of our great nation is being tested, but make no mistake, we will show the world that we will pass this test. God bless. Ja, Lars Gule, du har jobbet I over 20 år som Midtøsten-ekspert ved Christian Michelsens institutt og universitetet I Bergen, og hvem tror du har det som kreves for å gjennomføre en så omfattende aksjon som det vi har sett I dag? Det vel ikke noen uventet spekulasjon at man tenker på nettverket til Osama Bin Laden, som general Bull-Hansen tidligere sa det, så tenker man gjerne på en stat. Men det I grunnen få stater som I dag benytter seg av denne typen terrorisme, selv om noen fortsatt kan tenke seg å ville støtte det I det skjulte. Men Osama bin Laden har jo så å si erklært krig mot Vesten, først og fremst USA, og har demonstrert før ressurser, at han har ressurser til å kunne gjennomføre spektakulære operasjoner, selv om dette her ja, dette noe av det. Ja, kan du si noe om hva som må til for å gjennomføre en sånn aksjon? Det klart, man skal ha god etterretning. Det betyr at man må ha planlagt I lang tid, funnet ut hva slags mål som sårbare, hvilke flyplasser man kan få inn kaperere I. Man skal ha personer som utvalgt, som trent, som bokstavlig talt hellig overbevist om at de handler riktig. Og det betyr også at man må ha logistikk. Man skal altså få rette personer og rett utstyr på rett plass til rett tid. Og dette krever en del ressurser, selv om man ikke skal overdrive hvor mye ressurser. Midtøsten-korrespondent Lars Sigurdsson, nå går mistankene dine I samme retning som Gules? Det vi vet at Osama bin Laden har erklært krig mot den store satan. Ikke minst fordi vi I dag har et betydelig amerikansk militært nærvær I Saudi-Arabia etter Gulfkrigen for 10 år siden. Dette nærværet oppfatter bin Laden og hans fanatiske tilhengere som en hån mot de hellige steder Mekka og Medina. Og det vel kanskje et motiv dersom det skulle vise seg. Og han altså villig til å ta I bruk slike virkemidler som det vi ser akkurat her, der et fly altså blir bevisst kjørt rett inn I World Trade Center. Her det snakk om et fanatisk, religiøst hat mot den store satan, og det innbefatter da alle amerikaner. Kunne dette skjedd også under Clinton, eller dette skjerpet hjemme Bush? Det var jo George W. Bush far, som var amerikansk president da Gulfkrigen ble gjennomført, og som har stått bak da troppeplasseringen I Saudi-Arabia, men dette kunne, tror jeg, skjedd mot en hvilken helst amerikansk president. Den amerikanske befolkning kommer vel til å kreve at noen blir straffet for disse angrepene. Hva tror du vil skje nå?
Faren for omfattende amerikansk gjengjeldelse er åpenbart til stede. Altså, at det blir gjengjeldelse er helt sikkert, så er spørsmålet hvor målrettet den blir. Vil man forsøke å finne individene og bringe dem for retten? Det hadde vært det riktige. Amerikansk tenkning er nok dessverre i litt for stor grad basert på å ta igjen med samme virkemidler, slik at jeg er redd for at cruise-rakettene vil ramme i Afghanistan, Sudan, muligens andre steder hvor man mener seg å vite at Bin Laden har støttepunkter, tilhengere, sitt utstyr og så videre. Her ser vi Pentagon, angrepene mot Pentagon. De har satt enorme sjanser. Ja, men sjanser i den forstand at her har man vært villig til å offre livet, og ikke bare sine egne liv, men man tar altså med seg... Ja, og det interessante her er at trolig må man faktisk ha trent slik at man har hatt piloter ombord. For piloter vil jo, hvis de vet at her går det i døden, så vil man jo forsøke å spare sivile uskyldige på bakken, jamfør Concorde-ulykken i Paris. Slik at her har man hatt noen ved spakene, det synes å gå fram av bildene på når flyet treffer World Trade Center. Slik at her står det virkelig overbeviste personer bak, og man har oppnådd det man vil, nemlig å ramme det amerikanske hjertet, samfunnet i sitt hjerte. Slik dette er organisert hittil, tror dere er grunn til å frykte nye angrep? Nå, etter at vi har sett hvilket omfang man har klart å få til, så skal man ikke fornekte noe som helst, men dette må vel kanskje være i nærheten av grensene for hva man klarer med slike konvensjonelle midler. Det vil si, her har man jo brukt flyene som sprengstoff på mange måter. Men at man kan ødelegge enda mer med for eksempel kjemiske, bakteriologiske våpen, det tror jeg er også mulig. Har du kommentarer til dette, Sunna, nå? Ja, vi vet jo ikke hva som blir fortsettelsen på dette, men det vi kanskje nå skal vente på er, som det ble sagt, den amerikanske gjengjeldelsen. Den kom umiddelbart etter at to amerikanske ambassader ble sprengt i lufta i Afrika i 1998. Da bombet man mål i Sudan, og det kom også cruise-raketter mot det man trodde var Osama bin Ladens base i Afghanistan. Der var han ikke. Sunna, nå kan du si noe om hva har reaksjonene vært i Midtøsten etter disse angrepene i dag? Mange steder stor jubel, ikke minst i de palestinske områdene hvor USAs støtte til Israel jo fører til den type reaksjoner. Takk skal dere ha. World Trade Center har også tidligere blitt utsatt for terrorangrep. I en bombeaksjon i 1993 omkom 6 mennesker og 1000 ble skadet. Og terrorangrepene i New York og Washington får følger også her hjemme. Forsvarets overkommando har høynet beredskapen ved alle norske militære anlegg. På NATO-hovedkvarteret på Jåttå i Sverige, Stavanger, følger de også spent med på situasjonen. Terrorangrepene i New York og Washington får følger også her hjemme. Forsvarets overkommando har nå høynet beredskapen ved alle norske militære anlegg. På NATO-hovedkvarteret på Jåttå i Stavanger følger de spent med på situasjonen i USA. Vi har skjerpet vaktholdet i forbindelse med hovedkvarteret, og det er også gjort over hele landet, men spesielt der hvor det tjenester amerikanere. Også familiene til de amerikanske tjenestemennene her i landet blir nå gjenstand for ekstra sikkerhetstiltak. Amerikanerne varsler jo sine egne på sitt eget varslingssystem, og deres sikkerhet er jo en oppgave for politiet. Men er det naturlig å tenke seg at det kan komme slike angrep på norsk jord? Det er vel lite trolig, men vi har jo sett i dag at det har skjedd midt i New York og midt i Washington, så vi må jo ta våre forholdsregler. Så her kan ingen lenger være sikre? Jeg tror nok vi sitter i periferien av hvor slik kan skje, men vi kan ikke ta slike ting uhøytidlig. Ja, det får beskjed her. Det er altså 4 passasjerfly som er stadfestet savna i USA i dag. United Airlines flight 93 fra New York til San Francisco er Boeing 757, og det er uvisst hvor mange som er ombord i det flyet. Stadfestet krasjet ved Pittsburgh.
Vi har også saknet et fly, flight 175, Boeing 767, på vei fra Boston til Los Angeles, som har dratt fra Boston altså. Vi vet ikke mer om dette, men det folk er naturligvis urolige over at disse flyene er borte eller krasjet. American Airlines har mistet to fly med til sammen 156 mennesker ombord, en Boeing 767 fra Boston til LA, og en Boeing 757 fra Dallas utenfor Washington til Los Angeles. Flyet fra United Airlines var på vei fra New Jersey til San Francisco, en Boeing 757. Det styrtet i Somerset County utenfor Pittsburgh i staten Pennsylvania etter angrepene på World Trade Center. Det er uklart hva styrten skyldes. Flyet skal ha hatt om lag 50 mennesker ombord med passasjerer og besetning. Ingen overlevende er funnet. United Airlines savner også et annet fly på vei fra Boston til Los Angeles. Det regnes som sannsynlig at det er dette flyet som ble brukt under et av angrepene på World Trade Center. Ja, Bjørn Hansen, tidligere USA-korrespondent og USA-kjenner. Hvordan vil du kommentere det som har skjedd? Dette er et angrep på et åpent sivilt samfunn. Det har vært kommentert mye av at man trenger koordinering og utstyr for å gjennomføre slikt angrep. Men i virkeligheten dreier det seg om kapring av 3-4 fly som er kjørt inn i sivile bygninger i New York og i det amerikanske forsvarsdepartementet. Det er snakk om en terroraksjon av den type man nå frykter i fremtiden. Dette er den type terror som NATO ser som den alvorligste trussel mot vestlig sikkerhet i dag, og som man prøver å forberede seg på. Men å forberede seg på forsvarstiltak mot denne type terror er nesten ulasegjørlig, fordi det dreier seg om terror som kan utøves hvor som helst og når som helst, og det har vi sett her nå. Men det er jo nesten ufattelig at noe sånt som dette kan skje. Ja, det er vanskelig å gripe at mennesker kan komme på den ideen at man skal kjøre fly inn i svære bygninger. I de to bygningene på Manhattan, de to tårnene, så jobbet det til sammen 40 000 mennesker. Og mange tusen var inne i dem da dette skjedde. Og i Pentagon jobber det altså 20 000. Pentagon kan man si er et militært mål. Men likevel, her er det snakk om å ødelegge mennesker massevis. Og som vi ser her på disse bygningene, så er det faktisk mennesker som også hopper ut av dem i desperasjon og redsel. Og det er en form for terror som ingen kan beskytte seg mot, fordi den slår til alle mulige tider. Og dette, som vi ser her, daler et menneske ned mot bakken. Og denne bygningen disse bygningene har vært utsatt for terrorangrep i 1993 i februar, da man sprengte en bombe, svær bombe i garasjen, og 6 mennesker omkom, og 1000 ble skadet. Så man har vært forberedt på at dette kunne skje igjen, og nå har det skjedd. Og disse fryktelige hendelsene i dag, de kan forrykke hele verdensordenen, hadde jeg sagt? Det er noe fare for at man får bortimot en krigstilstand mellom USA, og med støtte selvfølgelig av allierte land i Europa, og en del grupper som driver denne form for terror. Og selv om det her, hvis det skulle være Osama bin Laden, mye tyder på at det kan være, så har Osama bin Laden ikke noe territorium som han behersker, men han holder alltid til på et territorium. Og jeg vil gå ut fra at USA her prøver å lokalisere utspringet for det geografiske utspringet for terroren. Og jeg vil personlig ikke oppholde meg i det området i det øyeblikk USA svarer på dette. Dette kan bli en ganske kraftig gjengjeldelse. Tror du at det er mulig å ta bin Laden? Det må da være mulig på et eller annet vis hvis en setter inn tungt nok skyts, nær sagt. Man kan ta med massive bomber, men hvis man tenker seg moderne etterretning, USA har bygd mye av sin etterretning på elektronisk etterretning. Osama bin Ladens krets må infiltreres om man skal makte å ramme den. Man må rett og slett inn blant Osama bin Ladens folk for å kunne ramme ham direkte.
Å få ham arrestert kan bli meget, meget vanskelig, for han kan gjemme seg bort I øde områder, I fjellterreng og så videre. Vi har jo hatt våre korrespondenter som har møtt Osama bin Laden. Fritz Nilsen har jo møtt ham for 6 år siden og brakt bilder tilbake her av Osama bin Laden. Men I dag han antagelig helt umulig å oppspore geografisk og på noe bestemt sted. Men det klart, jakten på Osama bin Laden vil bli større enn noensinne, og jeg merker meg at regime etter regime som kan tenkes å ha husene på sin jord, de tar noe avstand fra dette, rett og slett av frykt for den gjengjeldelse som kan komme fra USAs side. Takk skal du ha, Bjørn Hansen. Og amerikanske turister I Norge I sjokk og vantru etter det drama som nå utspiller seg I heimlandet deres. Ishavskatedralen I Tromsø I ettermiddag. Amerikanske hurtigruteturister på vei til omvisning I den vakre og særegne kirkebygningen. Amerikanerne vet hva som har skjedd I hjemlandet, men informasjonen fra guiden har vært sparsom. De får vite litt mer når vi lar de få se de første nyhetstelegrammene fra USA. It's a tragedy. I don't know any way to describe it other than that, but it's a tragedy. How do you feel right now? Confused, not knowing enough about what really happened. Is it possible to continue the holiday in Norway after this? Yes, because we're on the ship and there's no way for us to go back and although I'm saddened about what happened, we do not have relatives in that area, so I'm sure that I don't know anyone that was hurt in the... Dick Horshow har jobbet I forsvarshovedkvarteret Pentagon. Han lokalkjent og gransker nøye hva de internasjonale nyhetsbyråene rapporterer om tragedien I hjemlandet. We are at war with someone who does not understand what this is all about. Now, what more can I tell you? We, those of us who were at the Pentagon, now I'm no longer associated with the Pentagon. I'm retired now, but I was associated with the Navy immediately with the Pentagon for 18 years. And what more can I say to you now that this is devastation and it's war with those who do not understand what this is all about. And what it's all about seems to be nothing to me. They want to take advantage of someone. Ja, og dagens terrorangrep har forvandlet området rundt World Trade Center til en ørken av aske. Det var som å komme til en annen verden for de som våget seg ut etter terrorangrepet. Eksplosjonen og brannene la et teppe av støv og aske over hele nabolaget til World Trade Center. Visste man ikke annet, ville man tro det var vinter. Vettskremte mennesker ble reddet ut av alle offentlige bygninger I dag. Og tusener valgte å rømme til fots fra sentrum av Manhattan. Ja, da skal vi ta et tilbakeblikk på terrorhendingene I USA I dag. Kvart på tre I ettermiddag norsk tid startet marerittet. Et fly trolig fra American Airlines på vei fra Boston til Los Angeles med 92 personer ombord fløy rett inn I det ene tårnet på World Trade Center. 18 minutter senere var millioner av TV-seere verden over vitner til dette. Et nytt passasjerfly fra American Airlines krasjet inn I det andre tårnet I den verdenskjente bygningen. Kort tid etterpå sto det amerikanske forsvarsdepartementet Pentagon I brann. En brann som skal være forårsaket av et tredje fly styrtet I bygningen. Denne gangen ble det brukt et fly fra United Airlines. En time etter flyene krasjet inn I bygningen I World Trade Center, raste det ene tårnet sammen. Tårnene vanligvis åpne for turister, men dette skjedde så tidlig at de enda ikke hadde åpnet dørene. Ingen nordmenn skal ha kontorer I bygningen. Rundt 50 000 mennesker jobber I dette senteret, som 409 meter høyt og har 110 etasjer.
Foreløpig det uklart hvor mange som hadde kommet på jobb da flyangrepene skjedde. På gatene var det fullt kaos. Og ved 16:30 I ettermiddag fulgte det andre tårnet samme vei som det første. Ved 17:00 I ettermiddag styrtet dessuten enda et passasjerfly fra United Airlines. Flyet styrtet I nærheten av Pittsburgh. Også en bilbombe har eksplodert utenfor det amerikanske utenriksdepartementet. Like one of those implosions of buildings that you see, except there is nothing controlled at the short time. Det hvite huset samt andre sentrale bygninger evakuert, og alle flyplasser I USA nå stengt. Myndighetene frykter nemlig flere angrep. Skadeomfanget I Pentagon, USAs militære hovedkvarter foreløpig ukjent, og tre fly fra SAS som I ettermiddag var på vei til USA gjorde vennereise I lufta og nå returnert til sine skandinaviske baser. Nå skal vi se hvordan været blir de kommende tre dagene. Vi har en del aktivitet med lavtrykk. Det spesielt dette sør for Island. Og et annet lavtrykk I Østeuropa. Disse nærmer seg hverandre til I morgen, men fortsatt så det en viss avstand imellom de. Det gjør at vi Østafjells kan få litt skyer og spredt nedbør først på dagen I de østlige områdene, men det blir neppe noen store mengder. Ellers blir det perioder med sol. Men utover sen ettermiddag og kveld så skyer det til, og det kan komme regn, spesielt I Vestagder og I Rogaland. Da kan også vinden øke til sørøstlig liten kuling. Og det blir liten endring I temperaturene. I Møre og Romsdal og Trøndelag så ligger det an til en stort sett fin dag. Det blir for det meste østlig bris, og stort sett oppholdsvær I fjellområdene, og til dels mye fint vær også. Og forholdsvis varmt. I Nordland der blir det for det meste fralandsvind. Det gjør at I grensetraktene blir noe skyet og uttrykk for spredte regnbyger. Ellers blir det opphold og lange perioder med sol, forholdsvis varmt. Og I Troms og I Finnmark så blir det for det meste sørøstlig bris. I de indre strøkene så det uttrykk for spredte regnbyger fra midt på dagen, mens I kyst- og fjordstrøkene så blir det for det meste ganske fint vær. På Spitsbergen så blir det sørvestlig frisk bris, og det kan bli litt regn av og til. Lokal tåke også. Og neppe noen særlig endring I temperaturen. Skal vi se sørover I Europa at det blir mye skyer I de nordlige områdene, også I østlige deler av Europa, men mye fint vær I middelhavsområdet. Temperaturene ligger I nærheten av 30 grader I middelhavsområdet, mens det blir godt under 20 nord for Alpene. Så det utsiktene videre fremover, først torsdagen. Og her ser det ut fra at det først og fremst sør for Oslo og sør for Stavanger at det mulighet for nedbør, mens det blir for det meste skyet ellers på Østlandet. Mye sol videre nordover og for en stor del ganske fint vær, mens på indre strøk av Troms og Finnmark så kan det bli en del skyer og litt regn av og til. Men neppe noen store mengder, til dels pent I kyst- og fjordstrøkene. Stort sett opphold på Spitsbergen. Mens fredagen så det uttrykk for spredte regnbyger sør for Stad og Dovre, mens det blir mye fint vær lenger nordover med unntak av grensetraktene hvor det blir litt regn av og til. I Finnmark kan det forbigående komme litt regn. Og på Spitsbergen så ser det ut som det skal bli litt regn sent på dagen. Til slutt en oppsummering for morgendagen, og da blir det sent på dagen litt regn I sør, ellers til dels ganske bra vær mange steder, men uttrykk for litt regn I grensetraktene. Ja, vi har med oss korrespondent Ole Torp igjen, og det kommet flere opplysninger om det som har skjedd? Nej, det ikke kommet flere opplysninger hvis du tenker på spørsmålet om skyld og så videre. Her I Washington pågår fremdeles evakueringen av føderale bygninger, og det nå erklært unntakstilstand I den i den amerikanske hovedstaden. Det det også I delstaten Virginia som grenser opp her. Det vi også vet nå at president Bush, hans hustru, Laura og vicepresident Dick Cheney evakuert fra Washington, kommer ikke til å vende tilbake til Washington med det første før man har kontroll over situasjonen. En rekke politikere på Capitol Hill også evakuert herfra hovedstaden fordi man ikke
Fordi man simpelthen ikke vet hva som kommer å skje videre det første døgnet. Store deler av den amerikanske flåten, altså krigsskip fra Norfolk, er lagt ut fra havnen i dag og er på vei mot New York for å legge en beskyttelse utenfor New York. Og over hele USA stenger viktige bygninger. Alle føderale arbeidsfolk og altså ansatte blir bedt om å gå hjem. Alle bygninger som kan tenkes å være et mulig terrormål blir evakuert. Og alle kraftverk, alle atomkraftverk, alle elektrisitetsverk og så videre får nå ekstra beskyttelse. Det gjelder også oljerørledninger tvers over kontinentet og slike ting. Var tilløp til panikk her i Washington i dag morges, da folk i morgenrushet fikk høre hva som skjedde i New York, fordi at man har jo lenge fryktet at det er nettopp slik et angrep på USA kunne komme, nemlig altså et bredt anlagt, velkoordinert terroranslag mot sivile mål, der vi må anta at flere tusen mennesker i dag er omkommet i New York og her i Washington. Kan du si litt, Ole Tork, om hvordan situasjonen er i New York? Vi ser bilder her av folk som beveger seg, delvis løper i angst i gatene. Ja, New York er stengt. Det er derfor vi fremdeles er i Washington, holdt jeg på å si. Alle flyplasser i New York er jo stengt. Senere er det også all flytrafikk forbudt over USA, alt annet enn luftvåpenet. Alle tog ut fra Washington er stoppet. I New York forsøker nå sykehusene å gjøre klart for det store innrykk av skadede som de venter å få inn i alle de fem bydelene av New York City. Og det har vært forferdelige redselscener på gaten i New York, hvor folk er blitt trampet ned, hvor noen har hoppet ut fra skyskraperne, og før de da styrtet sammen begge to, og hvor det har vært heltedåd utført ved flere anledninger. Vi har hørt rapporter om mennesker som har kastet seg over små barn for å beskytte dem mot ting som flyr i luften, altså glassplinter og stålbjelker og den slags, nede i dette tett befolkete Wall Street-området. Her i Washington er alle skoler stengt. Folk som har barn på skole eller i barnehage får beskjed om å komme og hente barnene sine. Det vil ikke være en overdrivelse å si at det råder en uhyggelig stemning her. Rømmer folk byen? Vi har sett bilder her av folk som løper i gaten i New York. Akkurat nå ser vi bilder av eksplosjon eller brann i dette senteret. Rømmer folk fra New York nå? Ja, de rømmer i hvert fall fra den delen av byen der eksplosjonene skjedde. Problemet er jo at det er ikke lett å komme seg ut fra New York på en vanlig dag. Og i dag er det jo fullstendig kork der oppe. Jeg hørte ordføreren meget rystet snakket om det som hadde skjedd. Det er veldig vanskelig å ta seg frem på Manhattan vanligvis, og enda vanskeligere selvfølgelig i dag. Problemet med denne situasjonen er selvfølgelig at folk jo ikke aner om det kommer flere angrep, hvor de kan vente det fra, og hvor og når det kan eventuelt komme til å skje igjen. Disse angrepene må da ha skapt en enorm angst i hele USA? Ja, det er selvfølgelig riktig. På vestkysten våknet folk til nyhetene om det som hadde skjedd i New York, og noen minutter senere her i Washington. I den grad jeg har fått vært ute på gatene her, så er folk meget alvorlige, meget hjelpsomme mot hverandre i trafikken. Tidligere i dag var det tilløp til panikk, som jeg kanskje har nevnt før. Rush-trafikken inntrådte allerede for en time og halvannen siden. Akkurat nå ligger hovedgatene her i Washington nærmest øde. Der er ingen biler å se. Folk prøver å komme seg hjem til sine familier. Flere av de viktigste hovedveiene er snudd trafikkmessig på en slik måte at alle veier fører ut av Washington, ut til Maryland, ut til Virginia. Og vi som er igjen her i byen kan bare håpe at det er over for nå. Som sagt, presidenten og
og hans nærmeste medarbeidere på ukjent sted, antagelig I en kommandopost utenfor Washington et sted, der man altså venter å se situasjonen an. Ole Torp, vi må stanse deg der, og, ja. For vi skal vi kommer tilbake til det naturligvis senere. Vi skal gå I gang med en ny ekstra sending nå, klokka 20, altså om 10 minutter. Da får vi nye oppdateringer om hvordan situasjonen I USA, og hva som hendt I dag.